Sånn. Jens. Nei, jeg mente Rosa-bygget. Marex, meg, Monja, Maren, Nico, Charlotte. Hvem er igjen inne i bygget? Eirik. Det er første runden vår i Rosa-bygget. Vi har Jens, Nico, Eirik, Monja, Nairex, Charlotte, meg og Linda, Maren. Og så har vi med en gjest. Kompis av Alexandra. Hva faen var det? Det var noen som kastet noe etter oss. Hæ? Det ble kastet kula etter oss. Det kom bak oss. Jeg har hørt det. Har du viska noe? Nei. Vi må gå inn da. Hva var det? Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, det hørte jeg. Se. Ja. Hørte den. Det var akkurat når du begynte å gå. Når jeg gikk forbi deg, så hørte jeg sånn møffelt mannestemme, akkurat som du hørte på en stemme inni headsetet ditt. Men du snakket jo ikke, gjorde du? Nei, men det kunne ikke vært han heller, fordi det var møffelt. Og så var det akkurat som passfrekvensen var fjernet, så jeg hørte bare de høye frekvensene. Dampen. Ja, akkurat som jeg gikk forbi deg, så hørte jeg mannestemme i headsetet. Det var jævlig rart. Dere plata som har lottet ned. Hvem som kastet den? Var det? Nei, det var Nairek som kom bort til den. Den plata som har lottet ned. Hvorfor er den flyttet på andre siden av veggen? Er det noen som har vært med og flyttet den? Nei. Hvilken plata? Den som har lottet ned for oss. Ja, men satt det... den langs at med vinduet. Er det noen flyttet? Og så rett innom døra. Nei, det sto en her også. Og du gjorde det, ja. Inn der, og det er den som er flyttet bak. Det er den der. Og den står der? Ja. Ja, ja. Halsen min, den er litt sånn. Og så viska noe. Jeg pustet ut. Det var sånn. Nei, gjør sånn. Så er det litt skidder da. Hva faen var det? Hva da? Hørte du ikke det? Nei. Sær? Lagde dere noe, eller var det døra som lagde lyd? Nei. Nei, det tror jeg ikke. Fy faen. Det er noe trappa her, altså. Lag en lyd der borte hvis du er der. Hva er det du prater med? Sånn i den fjerne, sånn. Åh, shit. Hva tenker du? Unntilgjengelig. Skal få ut noe der? Skal dere gjøre noe der? Ja. Det er det som er et unnskreier. Men det var drap. Ja, men du vet ikke, ja. Det er skikkelig ufølse. Ja. Hæ? Det var sånn. Rett ut der, eller? Hæ? Var det? Sånn. Nei. Jo, hvis faen her var det det. Han er lei at vi kommer. Ja. Hvorfor det? Skjønn da. Jeg kan jo stå litt. Var det deg? Hva? Nei, det var en dame. Snakket du? Monja, snakket du? Eller lagde du sånn? Nei. Det hørte jeg. Det var det du hørte der, da. Jeg sa jeg skulle bare kanskje sette av meg, så. Hva var det? Hva da? Det var
halsen din, det var jo lenge. Nei, men jeg rakk jo bare... Hva var det? Skritt. Nå er det? Mhm. Hvor du så Maja i forhold til henne? Nei, men jeg flyttet meg. Jeg har en caps på hodet. Det kan være på meg som gjør det sånn. Ja, for så var det noe jeg. Sånn var det noe som gjorde. Nei. Nei, nei, jeg sitter jo sånn. Nei. Alle dager. Hvor er Maja, ikke sant? Her. Er du der? Her. Ja. Hvem er det som går nå? Nå gynger det. Ingen som går. Det gynga. Jeg kjente hele gulvet bare gynga. Hvis du er her nå, kan du springe over gulvet? Kom mot oss med raske skritt. Kom mot oss med raske skritt. Kom mot oss med raske skritt. Nei, han sitter helt i ro. Jeg sitter helt i ro. Jeg kikket på nettopp nå. Jeg sitter helt i ro. Det er... Oi, jeg hørte det. Nå skjønner det bygget seg opp. Har du ikke gjort det? Nei, vi sitter ikke. Nå er det tomt på at jeg er jens. For morgenen. Hva faen? Ja. Nei, hva var det? Jeg skal flytte meg, hvertfall. Hva er det som du må flytte meg? Åh, fint. Au. Hva så? Så er det vann da? Åh, fy faen! Fy faen! Det er litt som en katt. Det hørte som mat! Ja. Ja, den er veldig ekkel inne her, inne i ørene mine. Hvem var det som lagde noen liten her? Det er hennes indre demon. Det var mannen min. Er det noen som går nå? Han var til svimmel. Ja, den sitter. Hæ? Var til svimmel? Han sitter. Jeg hørte to stånd. Oi, der er jeg. Det var mange. Det var mange. Ja. Det er halsen. Har du lyst til å overta litt, Nico? Eller? Jeg kjenner litt. Linda! Jeg fikk skikkelig mye til siden. Det vibrerte i gulvet. Kjente det. Det er ingen som vil ta på rempoten, eller? Det er det ene, akkurat som at noen trykker på foten min. Jeg hadde noen som hadde trykt meg bak i ryggen, det var vondt. Iskall. Sitter du og holder på henne nå? Hold de fisene for deg selv. Jeg prøver jo. De sitter og skvetter sånn egen fise. Ja, jeg gjør det. Fløtter jeg av kamera. Nei, vet dere. Mikken rett ned i gulvet. Du hører det ekstra. Ja. Herregud. Yes. Jeg vet ikke om du sitter bak meg. Jeg skjønte. Ja, jeg skjønte. Er det støv som flyter? Det var han som sitter bak meg. Nei. Åja. Oi, det var meg. Ja, det var deg, ja. Oi. Det var meg. Ja. Hvis det er noen der, kan ikke du prøve å ta på noen? Napp dem i håret. Napp i genseren. Gå gjennom dem, hvis mulig. Gjør det gjerne på meg også, men en eller annen, så vi merker at du er her. Hva var det? Var det en lyd? Jeg hørte en litt sånn kroppslyd. Bil. Dunk. Ja, det var dunk borti her.
Men det dukket kommer flere ganger, så jeg tror kanskje det er planen. Han har treverk også, da. Mm. Kan du kopiere? Ja. Linda, hvem er det som sitter mellom deg og Marius? Ikke si det. Alexandra. Nei, nei, jeg slår det, sorry. Ja, ja. Er det noe borte i lyset der? Charlotte, hvor sitter du? Her. Jeg ser deg ikke på noen lyser for Charlotte. Ja. Det var det. Det var det jeg hadde til å si det. Kanskje en halv. Åh. Maren, har du den der pasmofobia, eller hva det er? Nei, det er litt måned som er. Nei, jeg som har, men jeg har jo telefonen liggende nede. Er det ikke noe sånn ghost-greier da? Hva er det båtkjulet? Kan du bare teste? Det er bare jeg som ser, før jeg ser noe der. Bare for å se om det kommer ifrån. Jeg føler jeg ser noe på det huset der. Ja. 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 Hva var det? Hva var det? Hva var det? Hva var det? Hørte du så? Ja. Men derfor jeg ser noe hvitt borte der, det er veien til hvit. Ja, men det er det vi har sett i dag også. Jeg er ikke litt fint! Åh! Kan vi stå snart? Åh, herregud. Hvor er det? Jeg var litt smart, jeg. Jeg er så iskelig, jeg. Sitte på hvert fall. Ja, for bra. Oi, sorry. Her, hvor skal du? Hæ? Så bare en reise. Ja, det kommer så opp. Hva skal du hjelpe dem? Jeg tror jeg sitter på kvinnen. Helt opprømme kjøkken på hjertet. Ja. Jeg er prinsessen på fjerten. Du har litt aksjon på rømmefoten, da. Ingen som vil ta på en ting av det. Jeg fikk ett utslag på mista, da. Nå står den her borte. Ja. Er det musefelle? Nei. Åh, nei. Spilledåse. Ah, spilledåse? Musefelle. Jeg trodde det var musefelle, ja. Men manuell spilledås, så det er ikke noe touch på den. Den var jævla ekkel. Tror du den er oppe, ass? Nei. Her lå den bare her? Nei, det er min. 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 Jeg tror jeg skal reise meg opp litt, ja. Jeg tror det var en skikkelse, men det var bare plankene som... Ja. Du pustet ut? Ja. Ja. Ser den relativt ny ut, den der? Oi, ups, sorry. Let's go. Nå var den noe pustet nå. Ja, det hørte jeg. Det var noe. Det var sånn. Ja. Det vekker meg. Men min, det var sånn. Ja, det er veldig fred. Er det noen som sa? Hva var det? Det hørte han. Det var stemme. Ja. Opp eller ned? Men det var det vi hørte det siste når vi gikk ned. Ja, ja, det var når vi sto ute i gangen der, vi hørte at det kom sånn babyskrik. Vi skal her. Prøve å stå litt, ja, jeg vil prøve. Ja, kanskje. Ja, nå må følge alle ut. Ja, hun skal sikkert...
og ferdig med den podden. Så kan du prøve å dunk. Dunk tilbake, etter det er dunka. Teller til tre, så dunker jeg, og så dunker du tilbake. En, to, tre. Prøv en gang til. En, to, tre. Litt sånn av og på, ja. Mm. Super. Tusen takk. Det er så veldig dårlig på begge, liksom. Ja. Det var veldig tydelig. Tusen takk. Det var spesielt. Vi kan ha en test, bare for den ja. Som ser det. Ja. At den skal ikke gå opp, nei, ikke så hardt, eller så... Der, ja. Ja, ok, da vet vi at det... Jeg lukker... Ja. Vi får se, den går jo opp, det var litt rart, liksom. Kan den ha gått opp når du beveger på gulvet? Det er mer så godt... Monja, Alexandra, Nico og Mairek sitter på tredje etasje. Og nå er det lørdag klokka 8. Ja. Trenger ikke å gjøre noe. Det er en veldig lystra og mobil. Det er noen sammen med oss her nå. Kan du gi oss en lyd eller fullføre din bakkelyden her? Her var det vi så skikkelsen. Siste runden jeg hadde dere var med Gina. Der er det rommet jeg... Ja, hei, så snart. Den lager lyd på... Ja. Her stod skikkelsen. Vil du ha... Sånn cirka på høyden her. Den stod sånn. Og kikket, da stod vi inn på det rommet bak der. Og den stod her hele tiden. Det var skygge. Ikke Alexandra, rør. Ja, jeg har lys på her, jeg har glemt å skru da. Ja, men prøv å røre på en hand eller noe sånt. Ja, men nå har jeg ikke lys på den her. Jeg har flyttet på meg sånn som det her. Ja. Hvor da? Jeg står og... Det var mellom døren. Jeg vet. Er det på det lyseste punktet du ser der borte? Ja. Nico, husker du det? Vi var her til i dag. Jeg sa jeg hadde sendt dere på det lyseste punktet der borte. Skal vi prøve å gå bort litt, da? Ja. Ja, nå er det instinkt. Mhm. Gå til instinkt. Ja, for det er flytta du på deg rett før du banka? Hvordan det? Jeg spør, flytta du på deg rett før du banka? På handa bare, ja. Hørte du en knakel i hjernen din? Spørsmålet, hørte du en knakel i hjernen din før du knakka? Nei. Kom derifra. Vi hørte en...
Sikkert det var knæ mitt som knakket, egentlig. Det var mer som om du knakket fingerledd, eller? Ja, sånn. Nei. Du knakket ikke det? Nei. Der, sånn lydde av deg. Ja. Ja. Nei, det knakket ikke det. Nei. Det knakket ikke hos deg. Fordi når du spurte, rett for du banket. Men jeg har ikke hørt noe. Nei, hørte jeg. Her. Jeg har hørt det også. Hørte jeg. Det var borti her. Takk. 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 Ja, du... Kan du stoppe litt grann, frem til vi har stilt deg et spørsmål? Kan vi stille deg et spørsmål? Takk. Er du en mann? Var det et nei? Du er 9 år. Skjøver hele kroppen. Takk. 9 år. Vi trodde det var et barn som fulgte med oss sist. Men kan det være en gutten da? Er du en gutt? Wow. Er ni favorittallet ditt? Det var et nei. Det var et nei. Takk. Takk for svaret. Kom igjen. Føler du deg fanget her? Ja. Vil du at vi... Men det var ikke her, det er etasjen nede. Får vi ta en liten tur opp? Ja. Jeg og Nailex, vi var her i går. Og da var det noen som så at det var en dør som åpnet seg. Jeg tror fortsatt at det var en liten unge som har fulgt med oss, for vi lekte jo litt den i går. Oh! Hadde jeg utslag på K2-en på nesten på 5, det var på 4. Er du her i dag også? Vi har veldig lyst til å leke med deg. Jeg jobber med barn, ikke sant? Det sa jeg i går. Hvis du er her, så kan du gi et tegn til oss. Enten lukk opp døra, eller lag en lyd på rempodden. Det er oi! Ja, takk. Er det noen som har på telefonen? Nei, telefonen min er ned på. Jeg har en flymodus. Ja. Flymodus. Ja, du står du siden av meg nå, eller står du inne i en skap, kanskje? Hvis du er i en av skapene fremme, kan du få til en døra til å bevege seg, da? Vi får utslag på K2-en, nei. Står du inne i skapet? Hvis du står i skapet, kan du få den til å lyse rødt, det lyser 3 lys da. Så du er sammen med dere, Tomsen. Ja, men det går ikke av hvis det ikke er for noen trykker. Sikker? Ja, ok. Ja, du er fortsatt. Hvis du er... Den var på 4, ja. Ja, den var på... Hør litt. Oi, hva var det? Hør litt. Hør litt. Hør litt. Det hørte jeg også. Det hørte som en tog. Hør det, ta ut powerbanken og telefonen min. Bare ta ut. Powerbanken. Det, hør det mer. Har du powerbanken? Ja. Ta på din mobil. Skal jeg ta kameraet? Jeg bare fornemmer seg noe som slår inn her. Enten så... Jeg kan ikke klare det heller.
Er det du som har gjemt deg? Det er, som, er det vi som skal finne deg? Nå er vi nede i kjelleren på hovedbygget. Ja, det var sikkert noe som... Det var det dukket? Ja. Du vet det dukket her i går. Ja, den fikk vi ut fra på. Ja, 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 det var det. Oi, den rister. Er det vaktmesteren? I går så var vi her nede. Og da tok du all energien fra et apparat som jeg har på meg. Og da fikk du en boks som er borte med lys til å lyse. Har du lyst til å gjøre det en gang til? Hvis du er en vaktmester, kan du få den til å lyse en gang til? Takk. Takk igjen. Synes du at det er greit at vi er her? Takk. Ja, det er hyggelig. Vi liker å være på besøk, så det er veldig hyggelig at du vil ha oss her. Kan du lage en annen lyd for oss, for å vise at du er her med oss? Vi har en sånn liten en spilleboks, så hvis du går forbi den, så vil du lage lyd sånn som dette. Har du lyst til å prøve det? Kan du gå forbi deg nå? Er du i det her med oss? Eller har du gått for å jobbe videre nå? Hvis du er i det her, kan du få den runde boksen til å lyse en gang til? Du må skritt. Du er sånn som ikke den mørte rappa. Mm. Skal jeg prøve å stille meg litt ut her? Ja, ja. Vær så god. Takk.
Så du er en av mer av oss. Kanskje du er opptatt på å jobbe litt, derfor du tar litt tid for å svare. Hvis ja, så kan du få den til å lyse en gang til. Takk. Du kan godt gjøre det en gang til hvis du bare får bekreftet at du er her av oss. Men vi skjønner godt hvis du er opptatt med å jobbe med noe her. Takk. Hvis det er du som er vaktmesteren, liker du jobben din her? Eller er du ikke så glad i jobben din her? Er det noen som har vært slem mot deg her? Hjelper det noen akkurat nå? I hovedbygninga. Vi skal gå ned i kjelleren. Det er en liten jentegruppe. Det er Maren. Ja. Ja. Maren, Jenny, Alexandra, Charlotte, Monja og Emilie. Kjøl i vann. Det er ikke så bra. Vi prøver å stå her i... Står vi går, eller? Ja, jeg vet ikke om vi skal prøve helt innast. Ja, der vi har fått mye mer utslag. At med den her branddøra, eller den her jerndøra. Ja, for her er i hvert fall der vi er stå. Men du står her, eller? Ja, stå på her. Gud, du er skummel med det lyset i fjeset. Jeg står i midten her. Hvis det er noen her, kan du få den, det røde lyset til å lyse opp flere farger. Eller lage lyd. Hva var den? Var det tungt? Hva var det? Bak Alexandra, eller burde du ha det? Nei, jeg hørte et dunk, ja. Ja. Det, var, det kunne ikke være den, for de er jo tredje. Mm. Det skal ikke høres. Hørte du det? Ja. Noe som går. Hva stemmer? Men det kan jo være dem utenfor da, det er så vanskelig. Ja. Hva faen, skulle du ikke blåse det? Det var mange. Det var noen som skulle i andre, og noen i... Nei, for vi er bare 2-10. Og det ble 23. Ok, ja. Så det er dem på løftet. Kan du vise deg døra igjen, sånn som du gjorde i sted? Nå er vi bare damer her. Det er veldig lyst opp, da. Hva faen? Det er ikke farlig. Unnskyld. Kan noen lyse opp? Ah ja, det er gjenskinn i døra, ja. Ja, nei. Jeg synes jeg så et ansikt. Hva faen er det? Nå så jeg dere ansiktet igjen. Jeg ser det, ja. Han som står sånn her. Som står sånn. Å, fy faen, ja. Jeg skjønner ikke. Jeg ser ikke i kameraet, men jeg ser det her. Hvor ser dere nå? På den siden. Jeg bare, plutselig så bare stikker mitt hodet sånn. Ja. Kan du gjøre det en gang til? Oi, det er skritt. Vi ser at du er her. Kan ikke gå bort til denne lille boksen med antenne og et rødt lys? Bare for at vi kan få en bekreftelse på at det er du. Nå jakka mi. Telefonen.
Det var mangel. Det må dette være. Det var ikke min. Ikke min, eller det mangel. Det var sånn som barnelatta. Mm. Jeg hørte. Ja, det var ikke min. Er det noen her sammen med oss? Mm. Hæ? Det er skikkelig tung i øynene. Ja, det er veldig tung, din pein. Ja, det er så bra. Alle som er her opplever ting. På rommet her. Ja, kjenner. Og noen som er gjestene? Emilie. Oi. Det var en særlig lyd. Det var en liten dunkelyd, en sånn tapping. Åja, oh, det har jeg gjort. Klippig. Skjer ingenting. Ja. Oi. Ja, tusen takk. Ja. Han står inn på dere. Jeg spør deg. Oi. Det er liksom. Er det en bånd? Nei. Nei, kanskje den her? Jeg tror det er lommel. Det er kanskje. Men er det den? Nei, den? Nei, det er borte der, ja. Det er ikke lyset på kameraet. Det er sikkert den her. Skal den komme igjen? Er den rødt på kameraet? Ja, det er jo på IR-lyset. Ja, der. Men, den vet jeg ikke med oss, men det ble plutselig... Ja. En kald bris. Ja, det har vært det. Ja. Men, nå står vi jo i ro.